アンガレブル。Martin har nettopp tatt Meråker kommuneskiltet. Er du fornøyd med deg selv? 5 poeng. Var det 5 for den? 5 poeng, ja. Har du det? Det var 5 poeng. Har du gjort det? Godt opp I ledelsen, har du det? Åja. Ikke det spesende han, så vet ikke jeg. Latt. Ja. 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 Kommer du da, Markus? Ja. Du kan ikke gjøre det på film også. Nei, det ser jeg. Bare hold deg rett. Vi kan dytte litt. Ja, nå han så nervøs. Hvem var det 6 minutter? Sånn det fælte, og så har du 2 ganger sånn det fullt. Det som viktig å tenke på at de 2 siste minuttene. Harger. Deilig. Kanskje prøv å legge til litt for å utføre det. Ja. Det är ingenting. Det var bara första serien. Ja. Hardt på høyre! Høyre begge to! Bare høyre hardt! Det var artig. Ja, jeg tenkte det. Ja. Det var skummelt. Nei, jeg ble litt sjuk. Ja da. Herlig. Åh!
Det er bonussekunder å hilse til kamera underveis. Jeg skal kjøre bajatt-kjøringen. Jeg har liksom klar. Ja, lukte. Klar, ferdig, gå! Hvordan går det, Karsten? Heia, heia, heia! Ja, bra, Espen. Heng deg på Karsten nå. Skal du ha? Martin Hallberg, altså. Ikke Moxnes. Har du en kjapp kommentar, Martinsen? Eller? Det er bra. Hey! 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 På samme side som Tommelen. Det er jo det ligger og kjører opp. Ja, det er det. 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 Ja